I denne instruksjonsvideoen skal vi se på hvordan du bruker palettene i MuseScore for å legge til ulike tegn og symboler. Til venstre i MuseScore-vinduet finner du palettene. Hvis du ikke ser palettene, velger du Vis og Palett, eller bruker hurtigtasten F9. Palettene er inndelt i ulike grupper. Her finner du for eksempel taktarter. Her finner du for eksempel fortegn. La oss nå legge til et repetisjonstegn. Det finner vi i gruppa for taktstreker, her. Du kan lukke de jeg ikke trenger ved å klikke på tittellinja slik. Tar tak i repetisjonstegnet som vi skal legge til her nå, og drar og slipper det etter takt 8, der vi skal ha et repetisjonstegn. La oss legge til første og andre du sa. Dem finner vi i gruppen linjer her. Lukke taktstreker sånn. Første huset tar vi tak i, slipper det i takt 7. Nå ble det plassert opp på nota, så jeg klikker på det og skyver det opp. For å justere lengden på huset, så dobbeltklikker jeg på det og tar tak i det andre håndtaket. Så klikker jeg på bakgrunnen slik at det ikke lenger er valgt. Hvis du ser i paletten her nå, så har vi to andre hus. Et lukket andre hus, som vi bruker hvis det er et repetisjonstegn etter huset, og et åpent andre hus, som vi bruker hvis musikken går videre, eller hvis musikken slutter etter andre hus. Vi skal bruke åpent andre hus, tar tak i det, og slipper det over takt 9. Så klikker jeg hold og flytter det til rett plass, dobbeltklikker og justerer lengden. Klikker på bakgrunnen slik at ingenting er valgt. Du kan også velge hvor du vil ha plassert palettene. Du kan lukke den åpne paletten her nå, og så tar jeg tak i overskriften øverst i palettene her, og flytter palettene dit jeg måtte. Synes det er passende å ha den her for eksempel. Så kan jeg justere størrelsen på palettvinduet ved å holde pekeren over den øverste grensen for vinduet, og skyve ned, slik at jeg får et litt mindre palettvindu. For å flytte palettene tilbake til utgangspunktet, så slipper jeg dem til venstre for notarket. Så. Husk at du kan skjule og vise palettene med hurtigtast F9, slik at du får mer plass til notarket hvis du trenger det.